Ja, det var hyggelig å se at det kommer så mange på tidlig på morgenen. Vi holder på med komplekse tall, ja. Jeg tror det sitter noen flere her enn det satt her på mandagen. Håper dere har kikket litt på det på forhånd, så ikke det kommer helt bardus på dere. Yes, da setter vi i gang. Så, vi holder på med komplekse tall, ja. Skal vi bare en kjapp oppsummering av noen fremmedord og sånt? Foreløpig så har vi skrevet X og Y på aksene som dere er vant til. Når det gjelder komplekse tall, så vet vi jo det at realdelen til Z det er rett og slett X-koordinaten. Og imaginærdelen. Det er y-verdien. Så imaginærdelen er ikke noe sånn med noe i eller noe sånt. Det er et helt vanlig tall, selv om navnet kanskje skulle tilsi at det skulle være noe mer kryptisk. Så sånn er det. Og da setter vi gjerne i stedet for å snakke om det komplekse plan. Så kaller vi gjerne første aksen for re-sett, andre aksen for im-sett, gjør vi. Det er samme som å skrive x og y der. Det er bare annen språkbruk. Teta, hva var det? Argsett, det er argumentet. Den vinkelen der, den kan ha uendelig mange forskjellige verdier. Det skal vi se er ganske argumentet, skal det stå her. Det kan være nyttig når vi skal drive og regne litt. At en vinkel kan ha alle mulige tillegg av omløp på 360 grader. Eller da 2 pi radianer. Denne avstanden til origo, det er absoluttverdien. Til sett, ikke sant? Så kjapt. Hvis vi har et komplekst tall som er minus rot av 3 pluss i, med andre ord, borti her, det er jo den imaginærdelen. Det står 1 gange i, ergo er imaginærdelen 1, ikke sant? Absoluttverdien. Pythagoras. Avstand 2 til origo. Realdelen, kvadratrota av realdelen i annen, pluss imaginærdelen i annen. Argumentet da, vi vet at tangens, i hvert fall til denne vinkelen her, den er jo
y-verdien delt med x-verdien. Det I hvert fall lett å se I første kvadrant. Hva blir den her da? Den blir minus 1 på rota av 3. Hvis dere bruker kalkulator med vanlige grader eller noe sånt, så vil vel kalkulatoren vise minus 30 grader. Vil den. Så hvis jeg tar pi sjettedel eller 30 grader her, så jo tangens til Dette her verdier dere bør pugge og kun I høve deres. Ikke begynne å slå opp på 30 grader, 45 grader, 60 grader og 90 grader. Det en halv. Den, ikke sant? Så ergo så tangens til minus 30 grader, det minus 1 på rota av 3. Så det vi får, det noe sånt som det der viser kalkulatoren. Men så det med tangens, eller arktangens, at vi vet ikke om vi får den vinkelen her. Eller den som 180 grader motsatt. For den har også tangens til den vinkelen der, også minus 1 på rota av 3. Så alltid så bør den tegne opp hvor den har det komplekse tallet. Vi vet at det befinner seg I andre kvadrant. Så vi skal ikke ha minus 30 grader. Vi skal ha minus 30 grader pluss 180 grader. 150 grader. Så siden Z I andre kvadrant, teta lik minus 30 grader pluss 180 grader. Så det argumentet til Z, ikke sant? Det det. Så tenk geometri I figur når dere skal finne den tettaen spesielt. Ikke vær sånn trenet ape og trykke inn på kalkulatoren og fint svar. Det går ikke bestandig. Du kan jo ha flaks, men du trenger ikke ha det. Det vel akkurat nøyaktig 50-50 sjans for det. Yes. Den vinkelen 5 pi sjettedele. Strengt talt så kunne vi godt også ha skrevet eller pluss 2 pi. Det også en fin vinkel. Nøyaktig samme vinkel I en forstand. Bare et annet tall, ikke sant? Så og vi kan egentlig gang med n der, hvis n 0 pluss minus 1 pluss minus 2 og så videre. Så vi får egentlig veldig mange svar. Så I oppgaven at vi skal finne vinkelen I første omløp, så det et vinkel mellom 0 og 2 pi. Da må vi bruke det svaret 5 pi sjettedele. Vi hadde 4 regnearter. Det egentlig det som klue for komplekse tall. Det at det veldig, på en måte, strømlinjeformer og regn algebra med det. Den vanlige, som jeg sa sist nå, vanlige intuisjon om tall, at noe et tall større enn et annet tall og sånt, det mister vi med komplekse tall. Men til gjengjeld så går alt mulig rart med ganging og deling og sånt veldig greit. På en, I en forstand mye greiere når vi jobber med vanlige tall. Vi vet jo det at vanlig addisjon og sånt. Så bare ta Det akkurat som vektorregning. Bare legg sammen hver komponent.
Husk på, når vi regner med den notasjonen her med 3 pluss i og minus 4 pluss 6 i, regner vi med i som en vanlig bokstav. Hver gang i annen kommer, så bytter vi ut det med minus 1. Og for det tredje, alle, absolutt alle regneregler gjelder. Regn på akkurat den vanlige måten dere holder på. Tilsvarende er det jo med subtraksjon. Hvis vi har 3 der pluss 0 i, så er det 4 pluss i, ikke sant? Så med den notasjonen her, så vil dette være et komplekst tall det også. Bare at imaginærdelen er 0, og da bare dropper vi den igjen, ikke sant? Multiplikasjon. Det skal være 4 til slutt her. Piece of cake. Bruk vanlige regneregler. I annen minus 1. Så ganger ut får jeg 6 minus 8 i pluss 3 i minus 4 i annen. I annen er minus 1. Så det blir 6 minus 5 i vel. Og så får jeg minus minus 1. La oss ta det litt piano med en gang da. Så det blir 10 minus 5 i. Så det lett å regne med det. Alle vanlige regneregler. I er bare en bokstav, og i annen er minus 1. Hva med divisjon da? Det har vi faktisk ikke sett på enda. Der bruker vi vanlige regneregler, men der er det et lite knep som kan være realt. Eller nesten må kunne for å se. La oss ta det med et eksempel. Nå har jeg skrevet ned en brøk, teller og nevner. Dette ønsker vi å få til å bli et komplekst tall, sånn at vi kan se hva realdelen er og hva imaginærdelen er, så vi vet hvor det tallet der befinner seg i det komplekse planet. Skal jeg gjøre det? Det er jo ikke en sånn åpenbar måte å regne ut det der på, ja. Jeg kan jo kalle det for x, da, eller for z, da, og så prøve å finne en ligning for realdelen og imaginærdelen til z, eller... Nei, det er et bestemt knep som virker bestandig. Og det er som følger. Vi ganger med 1, sånn som når vi utvider en brøk, ikke sant, så ganger vi med 1 på en litt sånn vanskelig måte. Når jeg skal ha en annen nevner, for eksempel når vi skal ha fellesnevner. Det skal vi gjøre her også. Så vi må gange med et komplekst tall som har samme teller og nevner. Det er bare en annen måte å skrive 1 på. Og det tallet, det skal være det som er i nevneren. Bare med motsatt fortegn foran i-en. Vi skal snakke straks om Ibsens ripsbusker. Snakke om akkurat det her med å bytte fortegn foran i-en, det er litt spesielt. Så her sånn, her står det minus 2i. Så hvis vi ganger med 1 pluss 2i i stedet, så har vi, skal se hvorfor dette er lurt. Det er knepet. Se på nevneren. Gang over og under. Med nevneren bare ved å bytte fortegnet på det som står foran i. Hva som skjer da? Jo, la oss prøve å regne ut det her da. Da får jeg 3 pluss 6i pluss i. Og så tar vi det i hodet nå. 2 ganger i annen, minus 2. I ganger 2, i det er minus 2. Da tar vi det under. 1 pluss 2 i, minus 2 i. Så blir det pluss 4, gjør det ikke det? Minus 2 i ganger 2 i, minus 4 i annen, pluss 4.
Og da ser vi at det skjer litt sånn fint nedi nevneren her. I-en forsvinner. Og vi på trygg grunn nede. Hva vi holder på med. Så her blir det 1 pluss 7 i. Delt på 5, vel? Og da tenker vi bare vanlige regneregler. Brøkregning. 1 femdel. Pluss i gange 7 femdeler. Så det ikke noe ny regel eller noen sånne ting. Det bare det at det et bestemt knep som dug for å finne hva en brøkk blir. Og det fungerer alltid. Gjør det. Det der med å ta nevneren, snu fortegnet foran i-en og gang over og under med det. Da er det kanskje en god anledning til å innføre et nytt fremmedord som har med komplekse tall å gjøre. Nemlig noe som heter komplekskonjugerte. Det er ikke noe vanskelig, det er bare et fint ord for noe som er veldig enkelt. Hvis jeg har et komplekst tall, så er det der da. Så kan vi finne oss et annet komplekst tall generelt ved å speile dette punktet her om x-aksen. Det punktet, nye punktet, det setter vi en rett strek over. Sett konjugert, sier vi. Jeg skal skrive det straks ned. Og det er samme x-verdi, men motsatt fortegn på y-verdien. Denne kalles en kompleks, fine ord for enkle ting, komplekskonjugerte. Konjugerte til Z. Det viser seg å være en veldig nyttig sak å innføre. Altså, til dømes. Skriver jeg noe sånt nok, da. Så mener vi det er komplekskonjugerte til 3 minus 8 i. Og det er ikke verre enn at det er lik 3 pluss 8 i. Så det er i-en spiller en bestemt rolle her da, altså andre y-verdien som er den vi bytter. Er det. Vi ser jo det at når er z lik z konjugert da, tror jeg? Er det noen punkter i planen som har den egenskapen? Litt tidlig på morgenen. Ja. 0 går bra, ja. Pi? Eller det samme ligger på x-aksen, ja. Ja, nemlig akkurat det som er. Hvis vi ligger på x-aksen, så skjer det jo ikke en skit hvis vi speiler gjennom x-aksen. Der ligger en bom stille, ikke sant? Så det her er hvis og bare hvis imaginærdelen til z er null. Eller med andre ord, at z er et reelt tall, sier vi. Det er språkbruken. Så skriver jeg sånn her. Den er reell.
Enn om en ligger på y-aksen, den setten min da. Hvis jeg speiler den om x-aksen. Så får vi jo akkurat den setten med motsatt fortegn. Og det er kun setten som ligger på y-aksen som har den egenskapen. Så hvis at set konjugert er minus set, det er hvis så bare hvis set er rent imaginær. Eller med andre ord at realdelen er null. Så her går litt på språkbruk på relativt egentlig enkle ting. X'en 0 heter noe, y'en 0 heter noe. Og det kan avspeiles med komplekskonjugeringer. Kan det. Vi kan bruke dette komplekskonjugerte til en del sånne snasende små formler. Det viser seg å være nyttig. Hvis vi ser på realdelen til set, altså x-verdien, så skal det være litt så mye svette til for å se at legge sammen set med set-konjugerte. Så får vi x'en dobbelt opp, mens y forsvinner. Så deler jeg med 2, så står vi igjen med x, med andre ord realdelen. Imaginærdelen, den er, kan også uttrykkes ved konjugerte, litt mer ekkel. Her må vi dele med 2y, og ta differansen her i stedet. For tar jeg, tenk på, der er z, der er z konjugert. Tar du differansen, så står vi igjen med 2i. Deler med 2i, så står vi igjen med y. Flere, vi kan ta og se på absoluttverdien. Vi aner. Det påstår jeg faktisk er lik. Dette er jo et vanlig tall, absoluttverdien av z. For det er en avstand, det er ikke noe komplekst tall. Så det er avstand i annen. Hvis jeg tar z ganger z konjugert, hva som skjer da? La oss bare prøve det. Ja, da kan vi bruke tredje kvadratsetning for eksempel, for dette er jo et sånt uttrykk som a pluss b ganger a minus b, ikke sant? Så da får vi a i annen minus b i annen. Og minus i annen, det er minus i annen, så vi får minus minus i annen, og det er pluss i annen. Husk på, alle vanlige regneregler gjelder, så her er jo lik i annen ganger i annen. Som er minus i annen. Og ved Pythagoras så er det der avstanden i annen til origo. Det er det. Og er alltid et tall større eller lik null. Kun lik null når z er lik null, altså både realdel og imaginær del til z er null, da er vi i origo, og da sier vi at z er null. Alle andre tall er forskjellige fra null. Og det er kun punktet origo som har avstand null til origo. Ja. Så vi ser vi kan bruke komplekskonjugerte til litt sånn snedige ting. En av de viktigste egenskapene komplekskonjugert har, da det er kjapt på med det samme vi er i gang, det er følgende. Hvis vi tar
pluss minus en sum eller differens av to komplekse tall. Og skal ha den konjugerte av den. Så det samme som å ta konjugert av hver. Og ta pluss eller minus. Det er jo piece of cake å skjønne det. Har jeg de to tallene. Så det jeg sier nå, det er at hvis jeg tar og legger sammen de toene først, og så speiler om x-aksen. Så er det samme som å speile z og w først. Ja, det ble litt dårlig tegning, kanskje. Sånn. Og så legger dem sammen. Så vi ser at dette er det samme som... Så geometrisk så gir det mening, og algebraisk så er det trivielt å se. Som er kanskje mer snedig, det er at hvis jeg tar et produkt og konjugerer det, så kan vi igjen skite i rekkefølgen om vi ganger sammen først og så konjugerer, eller om vi konjugerer hver eller speile da, hver faktor, og så ganger så får vi alltid samme svar. Gjør vi. Og tilsvarende med divisjon da. Så konjuger det svaret der, det er samme som å ta det divisjonsstykket her i stedet. Så dette er de grunnleggende fine egenskapene som konjugering har. Dette går det forresten an å bruke for eksempel til å vise at en, hvis jeg har en kompleks, altså en løsning på en n-tegradsligning, som er veldig sentralt i sammenhengen her. Hvis jeg har en kompleks løsning på den, så vil også den komplekskonjugerte være en løsning på ligninga. De kommer alltid i par løsningene på n-tegradsligninger, hvis det er komplekse tall med altså n-tegradsligning med reelle koeffisienter. Så alle de vanlige andregradsligningene dere har, for eksempel, der kommer løsningene i sånne par. Vi skal se på en a-gradsligning og se hva vi egentlig har bruk for når det gjelder komplekse tall. Forløpig har vi ikke sett så mye på det. La oss ta et eksempel her. Dere har jo lært fra videregående at en del a-gradsligninger som ikke har løsning. Dersom vi i stedet tar steget ut i tallplanet og får lov til å jobbe med komplekse tall i stedet, så er det slutt på det tullet der. Da har vi alltid løsning. Og det er... Så la oss bruke den vanlige formelen vi har. Alle vanlige regneregler gjelder. Minus b halve, minus 1. Pluss minus en halv kvadratrota av b i annen minus 4c. Så dette er jo vanligvis strengt forbudt, men for oss er det ikke noe problem med kvadratrota av minus 4, for husk med snurreganging. For eksempel hvis jeg starter her på 2i, så
så ser vi at den har jo vinkelutslag 90 grader med den reelle aksen. Så hvis jeg tar 2i ganger 2i, så får vi noe som har 90 pluss 90 grader, 180 grader. Og avstand 2 ganger 2 fra origo, 4. Så 2i an, 4i an, lik minus 4i. Det ser vi algebraisk også. Som andre ord, kvadratrota av minus 4, det 2i. Det en mulighet for kvadratrota. Minus 2i fungerer også perfekt, dette bruken her. Tar jeg minus 2i ganger minus 2i, så får jeg også 4i an, og det minus 4. Så begge de to mulighetene får jeg med pluss minus her, så dette lik 2i. Vi har en angrasligning med to løsninger. Og vi ser her at løsningene kommer i par som komplekskonjugerte. Minus 1 pluss i, og den komplekskonjugerte minus 1 minus i. Sånn er det bestandig. Så lenge vi starter med en angrasligning, der de koeffisientene her er vanlige reelle tall. Det er egentlig ganske enkelt bevis. Så vi skal gjøre det, så dere ser litt sånn bruk av... La oss ta det for en angrasligning. Ja? Jeg bare lurer på den der resonemanget med i halve. Ja? Jo, for den gangen 2i med seg selv, så legger jeg sammen pi halve pluss pi halve. For når vi ganger sammen komplekse tall, så legger vi sammen vinkler. Og da får vi 180 grader, så vi havner på negativ x-akse. Og med avstand 4 til origo, med andre ord, punktet minus 4. Så det kan være nyttig å tenke litt sånn snurreganging, også når man driver og jobber algebraisk med i-an og sånt her da. Så generelt så er jo da kvadratrota av minus 1 lik i. Det er litt tvetydig om det pluss i eller minus i. Det egentlig et sånn valg matematikeren som jobber med det må gjøre. Så det så når det gjelder kvadratrøtter av positive tall, så er det per definisjon den positive kvadratrota. Når vi skriver det sånn. Når det gjelder komplekse tall, så er det ikke så enkelt lenger. Men vi skal ikke henge oss så mye opp i det. La oss se på en angrasligning. Se på en generell angrasligning med reelle koeffisienter. Og anta nå at x, la z være løsning. Så venstre side er lik 0, lik høyre side. Så siden venstre side er lik høyre side, så er jo da komplekskonjugerte av venstre side. Lik komplekskonjugerte av høyre side. Komplekskonjugerte av 0 er jo 0, siden den ligger på reelle aksen. Og så kan vi jo ta komplekskonjugerte av hvert ledd her, ikke sant? Så har vi den fine egenskapen at om jeg tar og ganger sammen først, eller tar komplekskonjugert først, det ett fett. Her står det jo sett ganger sett. Så her er jo sett ganger sett. Konjugert, ikke sant? Så
Det här blir sett konjugert gange sett konjugert plus b konjugert noll. Men siden vi har da sagt at både b og c reelle tall, så m lik sin egen konjugert. Den ligger på x-aksen, reelle aksen. Og det vi har nettopp bevist nå, det at hvis Z er et komplekst tall som passer inn i andregradsligninga, så må pinnade Z konjugert også være en løsning. På en måte så halverer det jobben. Har vi en løsning, så vet jeg tvert at Z konjugert er en løsning. Og dette resonemanget her, det kan jeg gjennomføre for en vilkårlig n-te gradsligning. Akkurat samme bevis. Så lenge koeffisientene er reelle. Så her ser vi litt som bruk av det med komplekskonjugerte, at det kan brukes til noe i praksis, selv om det tilsynelatende er litt trivielt. Vi så her divisjonsknepet vårt. Knepet, det var jo i gang med komplekskonjugerte av nevneren. Hvis vi skulle dividere, så over og under. Vanskelig måte å gange med 1 på. Hva skjer at telleren min, det blir sett gange den der. Det kan alltid regne ut. Nevneren blir det der. Og det vi nettopp så i sted, det at hvis jeg tar tenk litt snurregangen igjen. Så jeg ganger sammen de toene der, så har jo W har et eller annet vinkelutslag, mens W konjugert har motsatt vinkelutslag. Siden da W gange W strek har vinkelutslag summen av de to vinklene, så er summen null bestandig. Og dermed så havner vi på den positive reelle aksen. De klapper sammen med avstand absoluttverdien til W i annen til origo. Så nevneren blir alltid et reelt tall her, ikke sant? Og deler jeg med et reelt tall, så tenker jeg bare vanlig brøkregning. Så det knepet her funker bestandig. Gjør det. Yes, da tror jeg vi skal se litt på n-te-røtter. Dere så nettopp at den annengradsligningen her hadde to løsninger. Og vi har generelt annengradsligninger, i hvert fall når vi har med komplekse tall. Vi kan ha en sånn såkalt dobbelrot, da, ikke sant? X i annen pluss 6x pluss 9. Det er jo det samme som det der. Så her har vi en annengradsligning bare med én løsning, nemlig x lik minus 3. Men det er til gjengjeld en såkalt dobbelrot. Det kommer dobbelt opp på en måte, som to faktorer.
Så når vi jobber med komplekse tall, alltid mulig å faktorisere annengradsuttrykk. Aldri noe trøbbel. Jobber vi med reelle tall, så stopper jo det her. Nøtter ikke å faktorisere det inn i to førstegrads saker. Men med komplekse tall, piece of cake. Da kan vi faktorisere. Så komplekse tall gjør at alle operasjoner med n-tegradsligninger, som er veldig fundamentalt, går helt knirkefritt. Det ikke noe sånne stoppskilt som kommer opp. Enigt. Yes. La oss se på enhetsenteretter, kan vi kalle det. Tror det heter. Roots of unity heter det på engelsk. Vi vet jo det at ligningen her det er også en annengradsligning. Den har to løsninger, pluss minus en. Og sånn er det jo bestandig når jeg har sett i annen like et eller annet tall, så er det jo pluss minus. Er det tallet negativt, så har vi kanskje et problem da, hvis ikke vi får lov til å jobbe med komplekse tall i stedet. For eksempel hadde vi sett i annen lik minus 1, så er det jo blitt pluss minus i som har vært løsning. Vi skal være litt mer generelt. Vi skal se på sett opphøyd i p lik 1. For heltals eller positivt heltals p. For p lik 1 så er det jo ikke så veldig interessant. Tilfelle p lik 2 har vi tatt der, så generelt. P-en den kunne ha vært en annen bokstav. På barneskolen så lærer en jo om brøkregning og pizzamatematikk. Dette er ordentlig pizzamatematikk. Ikke noe sånn, det er ikke noe metafor, dette er nesten på ekte. Smaker ikke så pizza, men det ser noe sånn ut i hvert fall. Vi ønsker å finne alle mulige verdier for sett som oppfyller en sånn ligning som det der. Svaret er søren meg ganske enkelt. Vi vet det at dette er jo samme som det der. Så jeg skal gang setten med seg selv p ganger. Hvis at den løsningen min har vinkelutslag theta grader med x-aksen. La oss ta noe sånt da. Og jeg ganger sett med seg selv, så summerer vi vinklet. Så sett i annen. Den har vinkelutslag 90 grader med første aksen. Sett i tredje. Vinkelutslag 135 grader. Sett i fjerde, vinkelutslag 180 grader. Sett i femte, vinkelutslag 225 grader. Sett i sjette, jeg kommer dit nå, 270 grader. Sett i sjuende der. Og endelig, sett i åttende, så har vi kommet dit. Som er 1 da. Hvis at denne har avstand 1, så hver gang jeg ganger sett med seg selv, så kommer jeg hverken nærmere eller lenger fra origo.
For når vi ganger, så adderer vi vinkler, multipliserer lengde til origo. Så her ser vi at hvis jeg har et punkt her, med 45 grader utslag, avstand 1 til origo, ganger jeg det med seg selv 8 ganger, kommer jeg helt rundt til 1. Så den setten der i åttende, det lik 1. Så en løsning på åttende gradsligninga sett i åttende lik 1. Akkurat fordi følgende. Hvis jeg tegner sirkel med radius 1, det pizzaen vår. Har vi sett i åttende lik 1. Så tar vi rett og slett og skjærer pizzaen i 8 skiver, eller 8 slices. De 8 prikkene jeg tegner nå, det de 8 løsningene på ligningen. Det det. Fordi, la oss da ta en sånt argument med teta her. Kall den for teta 0, teta 1, teta 2, etc. Så hvis det er arg sett er lik teta, da vil arg til sett i åttende være 8 teta. Ganger med seg selv 8 gang, adderer opp tetaen 8 gang. For at sett i åttende da skal havne på positiv første akse, så må vinkelutslaget være enten 0, 360 grader, 720, etc. Så hvis dette er lik 2 pi gange n, så går det bra. Da vil sett i åttende havne på positiv første akse, ikke sant? Dermed så ser vi at teta må være lik 2 pi n delt på 8. Etter vi har delt på 8, så vil plutselig den n-en gi oss helt forskjellige vinkler i første omløp. Vi ser det for n lik 0, 1, oi, jeg glemmer klokka. Jeg har ikke satt på vekkerklokka, nei. Jeg er så vant til å ikke ha klokke. Men da gir vi oss om 2 sekunder. Så vi ser for n lik 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så gir det forskjellige vinkler i og hvis vi starter med en sett da, som har avstand 1 til origo, så vil sett i åttende også ha avstand 1 til origo. Med andre ord, sett i åttende havner på punktet 1 på den reelle aksen. Så alle løsningene da har vi de 8 punktene her. De ligger på sirkel med radius 1, med andre ord x-koordinat, y-koordinat, det er kosinus og sinus. Så det er kosinus 2 pi n delt på 8, pluss i sinus
sinus 2 pi n delt på 8. Nå får de 8 verdiene av n. Så der har vi alle løsningene med real og imaginær del på ligninga sett i 8 lik 1. Ved å tenke på sånn snurring. Og tegne oss en sånn pizza. Her har jeg hatt sett i 16 lik 1, eller sett, ta oss av andre tall. Sett i 15 lik 1. Del opp pizzaen i 15 biter. Har vi 15 punkter på sirkelen. Løsninga på sett i 15 lik 1. Her ser vi at sett i 8 lik 1 har to reelle løsninger, nemlig pluss 1 og minus 1. Men så har den 6 andre også, siden det er en 8. grads ligning. Jepp, da begynner vi 5 på halv.